Ja, toppserien den tilbake. Det har vært en lang hvilepause for disse lagene, men nå VM over, og da det tilbake til hverdagen. Og da må det jo være litt ekstra godt for bortelaget at de kommer til Bergens vær. Vi må jo bare benytte oss av den klisjeen, for det grått, og det regn som møter denne oransje og svartkledde gjengen fra Åsane, som en bydel nord i Bergen, som har rykket opp da, som på øverste nivå for første gang. Og vi hører jo at Erik Fjellstad sier at de et lag som skal gå ut og spille på sin måte og være offensive, og det jo veldig gode nyheter. Men spørsmålet da om de kommer til å spille med den risikoen som de pleier å gjøre, for at dette et lag som elsker å spille seg ut bakfra, helt fra keeper Savannah Duffy, så vil de gjerne ha kortpassningsspill, de vil ha kombinasjoner, og de vil spille seg ut, og hvis de da først mister ballen mot et aggressivt Vålerenga, ja, da kan det bli trøbbel mot dette laget, hvor det noen spillere som har toppserieerfaring fra før av. Milena Kokos en av dem, kommer fra Polen opprinnelig, og nummer 4 på sentral midtbane for Åsane. Vi tar en titt her på lagoppstillingen til Vålerenga, og her ser vi at her har det skjedd mye, for her til og med spillere som så ferske at det ikke har kommet noen nye bilder av dem. Det Mimi Lövenius som kommer inn på topp, og så det også da Selma Pettersen som skal prøve seg fra start i dag, tidligere Stabæk-spilleren. Se her, så kom det nye bilder, dette. Det jo flott. Der har vi Pettersen i mål, og vi har Pettersen til venstre da, i en trebækslinje. Men vanlig ute på høyre kanten, hun kommer til å fosse opp og ned. Det en spiller som ferdig med VM, hun også. Janni Thomsen, danske landslagsspilleren. Hun spilte alle kampene for Danmark fra start, og en av flere som har spilt i VM i sommer. Thea Bjelde og Karina Sevik også i den gjengen. Snart det kamp. Ja, vi står nede med Nils Leksrød, hovedtreneren til Vålerenga. Vi har snakket en del om de nye bak hos dere, Selma Pettersen og Mikaela Kovac. Store sko å fylle bak deg. Hvilke forventninger har du til de? Det har sett veldig bra ut på trening de ukene de har vært med oss nå. De har kommet fint inn i lag og i spillergruppa, og de har ferdigheter til å fylle rollen etter Ballis og Andrine. Og så skal vi gi dem litt tid. Det kommer til å være situasjoner hvor ikke alt sitter like godt som de gjorde for oss. Det var tross alt en stoppertrio som hadde spilt sammen lenge, men det kommer til å gå fint. Så har vi en Mimi Lövenius VM som vi snakket om før start her, om at hun nå skal spille med himmelen selv til tak og klar for å spille på Vålerenga. Hvilke forventninger har du til hun? Det også har sett veldig fint ut på trening, og det jo grunnen til at vi velger å starte med henne i dag. Og Mimmi har noen egenskaper som tilfører oss løp i bakrom og godt pressspill og mye kraft og vond å spille mot. Hva håper du liksom Vålerenga skal gjøre fra start her mot et Åsane som dere store favoritter mot? Nei, jeg forventer å se et Vålerenga som går ut i 100 og spiller offensiv fotball, byr på seg selv, modig i spillet og legger trykk på Åsane fra start. Går ut i 100 her i hovedstaden i regnet, det gleder vi oss til. Lykke til! Nå høsten i gang. Ja, fortsatt bare august, men det en kjedelig høst i lufta. Karl-Erik, du vant til det været her, du har bodd lenge i Bergen. Ja, det skal vi si at da vi i Oslo, og det har vært ganske trist sommer, så jeg føler høsten begynte fryktelig tidlig, men som fotballspiller da, så det jo liksom, husker du selv også, som aktiv så var det høsten man på mange måter gleder seg til. Man gleder seg til våren når sesongen begynte, men også den der høsten hvor ting skal avgjøres, ting skal rundes av, og det man føler at det litt mer på spill. Og så ofte formen min i hvert fall var ofte bedre utover, så det forventer jeg egentlig litt at Vålerenga også skal være et lag som nå går inn en veldig viktig og spennende tid med kamper, og de skal ut i Europa og så videre, og det nå veldig mye av den sesongen her vil defineres for dem egentlig. Ja, det noen viktige uker nå. Det en serieledelse som skal forsvares. Det cupkamp til uka, og det som du sier, mesterliga kvalifiseringsspill, og det hadde vært stort for Vålerenga og norsk fotball å få et lag inn der. Så vi ser om Guro Pettersen, som tilbake etter oppholdet i Australia og New Zealand, klar, og om Savannah Duffy, som har spilt både for Irland og Norge på aldersbestemt nivå, kan klare å holde nullen mot Vålerenga.
det hadde i så tilfelle vært en liten sensasjon, for som det har blitt snakket om her før start, det ingen tvil om at Vålerenga store favoritter. Har vært utrolig gode på hjemmebane, har vært det beste laget der, har 7 seire og 1 uavgjort, og målforskjellen 27-5 på 8 kamper. Eneste skåret I gleden på den hjemmestatistikken var den kampen mot Brann, hvor det endte 1-1 den 10. juni. Skal det være litt inspirasjon da, at det et lag fra samme by som klarte det som Åsane håper på I dag. Men det kommer til å bli tøft. Det kommer til å bli kjempetøft, og her det Janne Thomsen som spilles inn I bakrom, men flagget har vært oppe på den danske landslagsspilleren. Litt sånn følelsen av serieåpning, altså det så lenge siden toppserien hadde den VM-pausen. Så har spillere vært på landslagsoppdrag, og det har kommet nye spillere inn, og det mye nytt rundt spesielt Vålinga. Åsane har jo den fordelen at de har hatt så mange på landslagsoppdrag, så de har kunnet trene, tatt seg en ferie, men kunnet trene mer og lengre samlet da, med sin treningsgruppe. Det snart 2 måneder siden da, disse lagene var I aksjon I seriesammenheng. Et langt opphold før VM, men også han går høyt ut her, anført av Katarina Sunde. Men nummer 9 holder også et øye med Andrine Mo med nummer 11. Hun står med 6 seriemål denne sesongen. Ellers så har Åsane noen skadeproblemer, har blant annet Kaja Karlsen som har 4 seriemål denne sesongen ute med en skade, også de har jo cupkamp på tirsdag, som de også ser om de kan få tilbake noen spillere til, men her vinner de ballen, og da kan de slå opp tidlig, det blir for enkelt, og Kovac, hun har kontroll på den. Der det Selma Pettersen, 2 av 3 nye da, I den der bekketreeren til Vålerenga. Skal se hvordan det funker I det Kovac spiller den ballen ut over sidelinja, for det en spiller fra Åsane her som ligger nede med en skade her tidlig. Det Norun Skjeldal. Det ser som litt luften slått litt ut av seg, og det... Ikke helt med meg den situasjonen. Det bør vel gå bra ned med Skjeldal. Bulken og Voss, selvfølgelig, med det etter navnet. Forplikter, bør være løpsterk, og kondisjonen I orden. Passning fra Duffy, hun har en veldig fin høyrefot, god rekkevidde. Liker å spille seg ut, og da man avhengig av at man har en keeper også som kan benytte seg med ballen I beina. Det Mo som vinner den, og så kan hun gå på løp og få den tilbake fra Sunde. Det blir ganske lett lest der av Selma Pettersen, nummer 5. Ilin Tennebø ut på venstre kanten, slås oppover mot Tveten. Kommer frem til Luvenje som gjør en god jobb og setter I gang Tennebø. Jeg ser hva hun prøver på der. Karina Sevik på løp. Men det blir en del meter unna. Vålerengas nummer 21. Jeg har sagt at de skal være tro mot oppskriften sin her, Åsane. Det det jo. Det spiller seg fint gjennom det første pressleddet til Vålerenga her. Pettersen opp mot Revenius, som stor og sterk og ekkel å spille mot. Men flagget har vært oppe her. Slenger noen meldinger I retning av dommer Sangene. Det får ikke noe særlig gehør for det. Ja, hun pekte ned på midtstreken. Jeg mente vel et eller annet om at hun var der, men jeg tror den offsiden var korrekt. Det jo for litt andre kvaliteter da, med Mimmi Luvenius VM inn her, Vålerenga. I forhold til ja, Rogic og Torsnes, som har jo spilt egentlig sånn ofte 2 spisser på topp der, så har de en spiss som nå mye mer bevegelig, mye mer aggressiv I presset. Ikke like godt oppspillspunkt som kanskje Elise, og like god I boksspillet sitt. Men får en spiss som truer mer bakrom, da.
Jeg også ser at Vålerenga har lagt om til mer to sittende midtbanespillere. Det også litt sånn spennende her inn mot de kommer nok til å variere med også Vålerenga. Ta med dette her da når Sævik kommer. Ja, Sævik rask inn I midten, så det flere Vålerenga-spillere som der og kommer også etter hvert, men det blir for upresist. Gjelde som overtar den, sentralt på midten for Vålerenga, Bekk for Norges landslag I VM. Det Thomsen som kan utfordre mot Anette Jensen. Bra gjort det der av Thomsen, et godt innlegg også, det ikke langt unna at Sævik kommer på den, men bra holdt der av Duffy. Rødt partiet, en mot en her med Janni Thomsen. Så ser vi Sævik legger seg jo riktig, og for så vidt, det rom der, det plass der. Innlegget godt tenkt, men det for nært på Duffy. Hadde det vært en meter lenger ut, så kunne Sævik vært på den, og da hadde fort stått 1-0 til Vålinga. Nå som det står høyt med mange spillere rundt ballfører, skal Vålinga spille seg ut til Thomsen, som møter Jensen igjen der. Står høyt oppe wingbacken til Åsane, nummer 17. Som gjør selvmål I forrige kamp for Åsane, da det ble 3-1-tap hjemme for Stabæk. Men her får de muligheten og kan skyte også. Vålinga forsvarer rygger. Ja, det faktisk en brukbar mulighet til deg for Sunde, som bør få feid av gårde et mye bedre skudd enn det. Veldig passive der spilleren I blått. Ja, det blir ryggene der, Pettersen. Sunde får tid. Andrine Mo flink som tar en bevegelse på utsiden som gjør at de må falle av der, Vålinga. Men det jo alt for dårlig treff da. Det jo litt de mulighetene der, som ikke en god mulighet, så de må få det på mål. Bøtter ned her, så en stusse gresse og via en fot, for det så fort at man får en ekkel retningsforandring her på det føret her. Åsane på Lovenius får ikke det. Så blåses det her etter hvert. Frispark til Vålerenga. Ja, den da. For sent inne. Da skal det blåses. Her opp igjen og løper her Skjeldal. Har fart på beina. Og så det en feilberegning, og her kommer Vålerenga for en gratis mulighet. Tilbake til Sævik det vel som setter dem I mål. Og så det 1-0 til Vålerenga. Og det Sæviks 11. seriemål denne sesongen. Det like mange som Anna Åhjem, og det var jo dette som Åsane skulle unngå. Enkle feil I nærheten av eget mål, og så henger de ikke med. Og så gjør Sævik som I hjemmekampen, hun skårer mål. Ja, for de prøver å stå igjen høyt, har vi sett gjennom hele kampen, at Åsane prøver å presse høyt, og da blir de stående litt sånn risikabelt bak der. Og litt enkelt da, kan ikke klare å stå og holde den bak seg, og så det godt gjort selvfølgelig da, når Mimmel Juvenius VM slår den tilbake til Karina Sævik, som får et litt sånt halvveis touch som legger seg veldig godt til rette da. Fin avslutning, kontrollert avslutning. Ja, da Sævik åpnet målkontoen sin denne høsten, og ekstra hyggelig for Vålerenga da, at det nyankomne Mimmi Löwenius som får en målgivende passning også, så at det var brede glis der nede for både målskårer og assist. Så har Klagen vært oppe. FC på Katarina Sunde. I det faktisk regner enda mer enn det du gjorde for ett minutt siden. Ja, det bøtta ned I sted, nå regner det mer.
Det et poeng for Vålinga da, som har veldig mye muligheter. Vi ser det. Det ikke offside. Nei. Så det rett og slett feil. Selv om armen til Kovac oppe, så timer Sunde det. Løper veldig bra på den passningen. Men det virker som at det veldig god harmoni og vært det lenge I dette Vålinga-laget. Og det ikke bare med så mange, spesielt offensivt da. Nei, og her kommer det igjen. Det Tennebø som får muligheten til å avslutte. Og det lekkert. Og så det 2-0. Vi blir for lett I egen boks her, Åsane. Noe som har vært et problem for dem hele sesongen. Og så kommer det ikke tett nok oppi. Men avslutningen til Tennebø, den jo strøken. Ja, Eileen Tennebø har jo hatt en fantastisk sesong og fortsetter jo bare med det. Hun jo høyrebeint, spiller som venstre wingback. Sævik som nå blir en slags servitør. Så det løpet til Olaug Tveten også som åpner litt opp. En herlig avslutning da. Det rett og slett liksom kvaliteten her når det blir såpass mye plass. Når Åsane prøver å stå litt høyt så spiller for spiller Vålinga bedre. Da blir de stående veldig ensomme defensivt Åsane. Og da kan det bli stygt her om dette fortsetter. For her kvaliteten I Vålinga såpass mye bedre enn Åsane. Dina Fossodale som ikke kom tett opp I Tennebø der. Det straffer seg. Det vet jo også trener Fjellstad. Det synd for Åsane som har vist litt av det som bor I dette laget her tidlig og fortsetter å stå høyt. Elise Evensen. Børg Sigurdberg-Botter, kaptein for Vålerenga. Stopper på motsatt side. Og så blir det litt misforståelse. Vente der, Sunde. Sette der av Sævik. Bra oppfattet, og så setter hun I gang Thomsen, som ikke helt våken. Nå blir det voldsomme avstander her I Åsane-laget for Vålinga å boltre seg I. Ja, han skårer mot Åsane før denne sesongen, Løvenius. To mål for LSK. Skulle ikke forundre meg sånn voldsomt hvis han kom på skåringslista I dag også. Og som denne kampen har åpnet. To mål I løpet av de første 11 minuttene. Her Sjeldal. Han kunne spilt gjennom Sunde. Med Kokos. Jeg ser at Mimmi Levenes VM kan være en ekstremt viktig spiller for på Vålinga mot når de møter bedre motstand og eventuelt etter hvert skal ut til Europa også. De kommer til å bli presset litt lavere og helt andre kampbilder enn det her. De har en spiller som så bevegelig på topp som kan rive og slite I seg litt ballen for å så at laget kan flytte seg etter. Det kommer til å være viktig. Sånn som vi inne på Christian at det kampbilder sånn som det har blitt så det ganske optimalt takknemlig for de frontspillerne til Vålinga. Da de spiller for spiller så det Nei, det spiller med høyt nivå. Pettersen her, tilbake til Guro Pettersen.
mot Sævik. Så klarer Thomsen å få tak I den. Skal vi se på Thomsen mot Løvenius. Her rask Løvenius. Og kommer til tidlig avslutning. Rett på keeper. Bra fart I det skuddet der fra svensken. Taper duellene også han. Og så Vålinga igjen raskest. Og så skulle jeg akkurat si at den passningen var det dårlig timing på. Kom litt tidlig, så tappet seg ballen lenger. Men den når jo allikevel Vålingas nye spiss da. Med Løvenius VM. Så mye plass her, og der kom til med å ta ballen tilbake, ha med seg flere spillere. Jeg skjønner at den fristet til å skyte også. Det litt ennå, som gjør det 2-0-målet, på lekkert vis. Lykkes med Sverige. Bryter foran Sævik til Kjeldal, som holder denne spill. Jeg synes vi skal rose Åsane litt også her, som spiller på den måten som de gjør, uansett hvem de møter som motstander. Hvis man går på noen smeller, okay, så gjør man det, og så tør man fortsatt å stå I det. Ja, men det er ganske, altså oppskriften eller tanken jo ganske fornuftig og lett å kjøpe da. Ta det her først da, før vi tar en oppsummering av Åsane. Ja, for det jo baksiden av medaljen her, hva som skjer når de gir bort ballen. Ja. Nei, men det for å si litt kjapt, men det er litt sånn for at det ikke de kampene her Åsane skal vinne, ta poeng borte mot Vålerenga. Det har på en måte litt annen betydning. Det å tørre, det å kjenne på nivå, få referansen, prøve den spillestilen sin og være trygg I og tro til den, og så det kampene mot Avaldsnes, Arna Bjørne og så videre. Ja, skal vi se på Thomsen her som kommer til avslutning, men bedre forsvarsspill denne gangen. Det kaptein Evensen som kommer tettere oppi. Ja, så blir det mye viktigere for dem å vinne, så det klart at det å tørre det her I de kampene her også, gjør at det kanskje de klarer å holde seg på et høyere nivå når de skal ha disse viktige kampene, bunnkampene mot Røya, Avaldsnes, Arna Bjørne og så videre. Og at det da lønner seg likevel, selv om det I dag enkeltvis en enkeltkamp som dette her kan se litt sånn håpløst ut og alt for naivt ut, så tanken egentlig ganske fornuftig likevel. Jeg kjøper den absolutt. Åsane er også en klubb hvor det å spille ballbesittende fotball, det synker gjennom I aldersklassene. Ja, vi som kjenner til herrelaget også har jo hatt det som en veldig klar filosofi, så identiteten, ideen til Åsane, den gjennomsyrer hele klubben, og det jo veldig fint å se, for det skaper en herlig identitet, og ganske lett å vite hva slags spillere man skal ha, og hva som forventes av dem egentlig. Han sliter her I Jobbetstaden, spilt snart 19 minutter, 2-0 til serielederne fra Oslo Øst, og her kommer innlegget mot Løvenius. Vi ser Janne Thomsen her, hun en klassespiller. Ja, den nydelig, og så det tilbake, og så jeg spent på hva dommeren gjør nå. Jeg lar den gå videre. Og Tveten får seg en skikkelig luftetur. Jeg spent på å se den I reprise. Hva snakkes det om der nede? Ja, mange følelsesmenn sier at Tveten tror hun ble tatt, men vi må ta med spill her. Det jo fantastisk herlig kombinasjon, ikke offside. Vi ser hun bare kaster seg, jo en halvmeter unna Duffy. Jeg tror hun forventer noe kanskje å bli tatt der. Ja. Det ser jo bare rart ut. Publikum også fikk seg en liten latte på tribunen når vi så reprisen. Nå vinner ballen tilbake igjen på Tveten. Bruker en annen oppskrift denne gangen, men lykkes ikke noe særlig godt. Så får vi ikke det gule kortet da, Tveten. Det kanskje grunn til det. Her skal vi se på den her før, for det en herlig gjennombruddspasning mot Thomsen. Men det ser Duffy. Det jo bra ut, og æren er at
Jeg tror ikke hun prøver å filme, jeg tror hun bare prøver å hoppe unna, forventer å bli tatt, og det ser veldig rart ut selvfølgelig når Duffy ikke i nærheten av henne. Jeg tror ikke hun hadde I tanken at nå skal jeg filme meg til et traffespark. Klønte da, så god mulighet, skal jo bare stå på beina, hoppe forbi, se touchet her. Gjør du egentlig riktig, og så... Du får høre med deg. Jeg en litt interessert I det svaret der. Ja, vi skal få lov til å se de bildene selv og kommentere det, rett og slett. Det hørte seg som en god idé. Ser Levenius, og så kan Sævik bli spilt igjennom av Thomsen, som går selv. Kliner til. Mange avslutninger fra Vålinga-spillerne så langt. Som vi nevnte her tidligere, Kalle, så det kjempevått og sleipt I det kunstgresset. Han får ekstra fart. Sikkert har datter mot Sævik. Og nøler litt der, og da Sævik først på den. Nå blir utspill. Gjør kampens første mål da, Karina Sævik, I det tiende minutt. Så tok det bare et drøyt minutt til før det var 2-0. Snart halvspilt på Oslos Østkamp. 2-0 til Vålerenga over Åsane. Da kan man jo snakke om litt andre ting også. Som leser den. Pettersen. Vikius. Fint til Tennebø. Har mye plass her å løpe på Ylin Tennebø. Til Bjelde. Sender frem Sigurdardotter her, også Vålerenga. Med Tveten. Fint gjort. Små rom her for Vålerenga. Kan spille seg gjennom allikevel. Sævik I Tennebø. Tilbake til Sævik. Til Tennebø. Aggressive her Vålerenga. Mange spillere rundt ballfører. Det Jensen som bare banker den unna. Thomsen, Tveten. Olav Tveten ser etter skuddet. Levenius tilbake igjen til Tveten. Og Tennebø. Det ikke mer enn en halvmeter det der. Avslutningsforsøk igjen fra målskåreren. Koser seg jo. Så vi kommer litt sent der, for det første touchet rett før vi fikk bildene der var fantastisk fra Olav Tveten. Ja, de koser seg og leker seg her, Vålerenga. Jeg tror ikke det var en liten touch via Bossvann-spillet, men vi så der at det var rett ut fra Tennebø.
sentralrollen denne spill, starter Tveten. Det en god passning til Thomsen. Se om han prøver på der. Så veldig langt unna Lykkeseller. Thomsen som har skrevet under en ny kontrakt nå for Vålerenga. To år til. Det jo ellers en spiller som har vært så god i toppserien såpass lenge at man egentlig forventer at hun forsvinner. Da får Vålerenga litt ekstra penger for henne eventuelt. Det spiller jeg vet. Klubber har vært interessert i utlandske bra klubber, men av flere grunner selvfølgelig aller mest sportslig at hun vil utvikle seg litt videre. Hun har en veldig fin kurve, fin rolle I laget her. På danske landslaget. Det kan være god her, Tveten blir jo ikke satt under ordentlig press. Og så det bare å starte fremover for kaptein Sigurd Ardottir. Mot Bjelde. Møter Jensen videre til Thomsen. Og kanskje tidlig inn der mot Sævik. Det veldig rask og bevegelig, Karina Sævik. Det ikke lett for Åsane forsvar å plukke opp. Så det Milena Kokos. Voldsom initiativ der foran for Åsane. Skal stille der fire spillere på topp på linje. Ja, dette jo ekstremt de få gangene Åsane nå har ballen og Vålerenga litt lavere, så det jo utrolig komfortabelt da, hvor stillestående Åsane offensivt. Her kommer Synne Bjørnebølle. Ut der. Ja, Vikus, og da får Vålerenga en god overgangsmulighet. Sævik til Löfvenius, det en fin passning. Da kommer Sævik inn I boksen. Löfvenius får en liten halvmeter, og så det Sævik som nesten bare får prikka den inn. Der burde det stå 3-0 til Vålerenga. Det I hvert fall to spillere som ser ut til å ha funnet hverandre og liker å spille sammen. God passning først ut. Veldig høyrebeint da, I Venus VM, som Sævik, som også bruker høyrefoten, sklir av. Det jo vått og sleipt ut på her. Prøver med, faktisk med vrista og flikker den ut, I stedet for å bruke innsiden. Jeg ser at det samarbeidet mellom Mimmel Venus VM og Karina Sævik ser veldig, veldig bra ut allerede I første kampen. Det kjempepositivt det for Vålerenga når de skal forsvare topposisjonen sin. Ligger 7 poeng foran Rosenborg som har 2 kamper mindre spilt. Ellers går kvinner på tredjeplass med 36 poeng, Brann med 28. Så det Stabæk på 5. Røya på 6. Lyn på 7. Og Åsane på 8. Det 17 poeng, de også samme som Lyn, men litt dårligere målforskjell. Så det Avaldsnes og Arnebjørn her på de 2 nederste plassene. Denne sesongen hvor det skal spilles 27 runder. Møter hverandre 3 ganger da, disse lagene. Være forsiktig, for Löfvenius rask. Har ingen klare alternativ fremover her, Duffy. Så da venter hun heller litt. Blir for enkelt rett I beina til Lindvikius. Så vinner han tilbake også og får frispark.
typisk klabb og dabb situasjon. Ja. Det rotet til touch og baller skifter eier, og så det til slutt Vikius som på vei ut av situasjonen med ballen I beina. Så tenner det litt sånn I samme rom her. Ja, den fin. Til Tveten, som prøver seg på et eller annet. Lykkes ganske bra med det. Og får også et hjørnespark. Som skal gå over for å ta det. Blant annet har mistet en spiller som har tatt en del hjørnespark, Andrine Tomter. Gått til italiensk fotball, til Inter. Keeper roper tidlig, kunne holdt den rett til Sævik. Støtte. Selma Pettersen, sin første Vålerenga omgang I toppserien. Og så Janne Thomsen som kan sette fart. Tenneve. Sigurd Erdotter. Pettersen. Vi ser på også om vi kan få til noe her da. Mulighet på en overgang, men veldig bra der av Sigurd Erdotter som tvinger dem tilbake igjen. Og så det Sævik som nesten får den forbi. Og nå midtstopper Sigurd Erdotter oppe her og spiller høyre kant. Det et dårlig innlegg også det. Duffy med en svak klarering. Og så ender den hos Tennebø, og så det 3-0 til Vålerenga. Skal vi se hvem som sist på den. Det vel Tennebø med skuddet, men den går vel via noen der. Går den via Luvenius, eller går den via en Åsane-spiller? Vi får en reprise her for å få fasiten. Det gikk I hvert fall rett bort til Luvenius VM der. Det jo Sigurdotter, som du sier, da, som har kommet seg opp etter en dødball. Godt innlegg, men det jo svak involvering av Samantha Duffy. Da. Så her var rett og slett Åsane for små inn I der. Får ikke du konkludere med de bildene der, Kristian? Jeg ble veldig lite klokere, må jeg innrømme. Du ventet jo I mål på de bildene også, uansett til slutt. Ja, det var jo I hvert fall godt. Skal vi se. Den går via noen. Og det står 3-0 til Vålerenga. Så vi ser hvem som blir kreditert målet. Der Tennebø, så har han gått fra 3 til 5 mål denne sesongen I løpet av 34 minutter. Ja, det noe som kan tyde på at det Ilin Tennebø som får den. Her kommer Åsane, kan slå den tidlig I bakrom. Men så blir det litt grann upresist mot Jensen. Og jager på topp I sin toppseriedebut for Vålerenga. Kamp som selvfølgelig hun spissene får vise deg mer frem enn nykommerne bak her hos Vålerenga da. Jeg elsker ikke den ordentlige testen dette her for
hvordan de nye signeringene vil fungere, men det jo, vi kjenner jo til spillerne, ser bra ut. Jeg synes også Kovac, kanskje den som er mest ukjent for meg da, som synes lille man har sett I forhold til kampbildet her, ser bra ut. Ballen her. Så Pettersen får en veldig bra venstre fot. Ja, her Levenius som på vei gjennom. Skal han få skåringen her da? Det gjør han ikke. Kommer flagget opp, eller gjør det ikke det? Det 4-0 til Vålerenga her. Og det Levenius-Sævik. Kombinasjonen som slår til igjen for andre gang I dag. Og det for mye plass her. Se på det bakrommet her. Vi står alene, en mot en mot Levenius VM, og det rett og slett dumdristig. Så det vanskelig å si helt sikkert da. Det I hvert fall ikke blåst. Her det helt umulig om det offside. Det ser ut som om det litt foran, men uansett, disse spillerne her virker som at de koser seg, ser etter hverandre, og det jo en... Ting som jeg var ferdig med å si litt I sted I forhold til offensive registret Vålerenga har da, med så mange gode spillere. Rogic og Thorstens på benken, det å unne hverandre, det å gi hverandre assist og ikke få den der at man bare ser ned og avslutter. Da kan man skape litt sånn ja, irritasjon internt mellom disse her. Det at man unner hverandre suksess og jubler sammen, det tror jeg ganske viktig for disse Vålerenga offensivt da. Sævik 12 seriemål, og det en toppskårer I toppserien. For I Bergen så det fortsatt 1-0 til Brann over Lyn. Jeg håper ikke de spiller redd da. Det blir det fortsatt. Men det legges de så mye om dagen, så vet du ikke. Men kampen slutt. Få mål I toppserien I dag før oppgjøret vårt, Kalle. Selvfølgelig ikke tilfeldig. 1-0 til Brann over Lyn, 1-0 til Elleskog Kvinner over Arne Bjørnar, 0-0 mellom Avaldsnes og Røa, 4-0 nå til Vålerenga over Åsane. Et Åsane-lag som rett og slett blir herset med av Vålerenga. Det blir for lett. Her kommer Sævik mot et ryggen Åsane. Mot Levenius. Men dette Åsane-laget jo også et lag som kommer fra helt andre forhold enn det Vålerenga har, som har opparbeidet seg en god organisasjon med store ressurser de siste årene. Rykket opp da for første gang I fjor, Åsane, og da begynte de å få profesjonelle fotballspillere, men det betyr ikke at de holder på med fotball på heltid. Her det studenter, og de jobber. De tjener penger på å spille fotball, men langt unna lønnsnivå hos motstanderne, som gir gode lønninger til for eksempel Mimmi Levenius. Sunde. Han blir litt isolert på topp her for Åsane. Klart frispark her for Kovac. Seg I duellene mot Tveten får I hvert fall muligheten til å forsvare seg igjen og blir ikke overspilt som vi har blitt ved flere anledninger ja, det
på en måte, mange måter bedre dette her for Åsane, I hvert fall at de står I duellen og lager frisparket. Jeg synes det har blitt litt for lette flere ganger hvor Vålerenga-spillerne smetter av gårde. Og det ofte Åsane-spilleren som har ligget på gresset. Og Vålerenga-spilleren som stikker av med gårde med ballen. Som slår den tidlig oppover mot Sævik. Og Venus ser mot assistentdommeren. Har vi sett litt til, så har vi sett at flagget kom opp. En annen situasjon hvor flagget ikke kom opp, det var da Karina Sævik satte inn 4-0. Lurte jo litt på da. Om det var en offside der inne, skal vi se fra den vinkelen her, om den forteller oss noe. Nei. Det var gode bilder. Ja. Godt av dommer som vi så øverst I bildekanten der, som ikke hang helt med. Jeg vet ikke hvor god kontrollen hadde, men I hvert fall traff med å holde flagget nede. Jeg veldig usikker. Jeg synes det forsvant langt frem der, Sævik, men veldig god relasjon igjen da. Timing mellom disse to spillerne. Så vi ser om rollene kanskje kan bli snudd om her I løpet av kampen. To assist, målgivende passninger fra Mimmi Matilda Løvenius Veum til Karina Sævik. Vi går inn I pause og snakker litt sammen med de, og Sævik føler på at hun skylder Mimmi Løvenius Veum nå. Ja, ikke utenkelig. Her Løvenius som sendes ut på løpetur fra Tveten, men blir litt for upresist. Leser Evensen mot Løvenius. Sunde. Evensen til Kokos. Mange spiller I nærheten av 16 meter nå, Åsane. Men klarer å finne noen av dem da. Madeleine Veivåg til Dino Dale. Vistnes til Evensen. Og stående med ryggen mot mål her en del av Åsane-spillerne. Og så kommer passningen helt over til Bjørne Bøhle, som holder den I spill. Fyller opp I boksen nå, Åsane, og får et hjørnespark, og så går den rett I hodet på Tennebø. Får håpe at det går bra der, med tomålskåren til Vålerenga. Ballen tung og hard, og kommer fort. Selv om det litt avstand. Kjenner den Tennebø. Den opp igjen. Får litt mer siden. Får noe på vei til å snu seg. Ikke så hardt innlegget, men man får ballen I hodet sånn, og man litt uforberedt på det, og kanskje litt fra siden også, så det ser som det går bra. Hjørnesparket, Pettersen blir stående. Han trengte ikke vært borte I ballen I dag, Guro Pettersen. Får nok en mulighet fra hjørnespark her nå, Åsane. Bjørne Bøhle som går over for å ta den. Ja, så kommer de til avslutning her, Åsane. Det står ingen spiller på stolpen der vel for Vålerenga. Her Dale som gjorde mål mot Stabæk I forrige serierunde. Her det 3-1-tap på hjemmebane.
Og det faktisk det siste som skjer det her. Legges ikke til noen. Skal vi se dette hjørnesparket. Og avslutningen. Den kommer fint opp der, Dale. Men Pettersen har god kontroll på den. Og Karina Sævik, hun kan gå i garderoben i trygg forvissning om at hun to målskårer. Kan sende en liten takk til Mimmi Löfvenius Veum, som har gjort sakene sin bra her i sin offisielle Vålerenga-debut. Og Ylin Tennebø har jo også gjort det, for hun også to målskårer. Det 4-0 til Vålerenga over Åsane. Et solid Vålerenga som kjører over sin motstander i dag. Ja, Olaug Tvetten, det så, altså jeg skal ikke si at det ser enkelt ut, men komfortabelt ut for dere, det riktig oppsummert? Altså, 4-0 til pause, det godkjent, så jeg synes vi har bra spiltetider, og så ligger vi greit defensivt, så ja, en god gjennom før første gang. Det som liksom utfordringen her, å klare liksom å være på tå hev og være fokusert hele veien her, når det såpass overleggende? Ja, det jo liksom da, så hvis vi slipper oss ned litt i noen perioder, så kan Åsane straffe oss, så vi må være på hele kampen hvis vi skal klare å holde null nå. Så har vi vel en situasjon, det var der vi trodde med en gang det var straffe, for det så ut som at det ble et tydelig felt der, men hva var det som egentlig skjedde der? Nei, det var bare jeg skulle ta touch inn, og så ble det litt langt, og så filmer jeg ikke, men jeg dette, for jeg kom i ubalanse. Så det var dessverre ikke straffe, men jeg skulle gått litt mer i beina på armene til keeper, så kanskje det ble straffe, men nei, det urutinert av meg. Lykke til i andre gang, Olaug. Takk skal du ha. Skal vi få inn kaptein også til Åsane. Ja, 4-0 i sekken til pause. Brutalt. Ja, vi blir straffet på enkle feil og markeringer, så ja. Vi tabber oss ut, og det får vi straffa. Får dere skryt av kommentatorene at dere likevel prøver liksom å spille deres spill og være Åsane, men det liksom for tøft når motstanden så vass som i dag? Vålerenga selvfølgelig et veldig godt lag, men vi skal fortsette å være oss selv og prøve, og så til slutt så lykkes vi. Så vi skal fortsette igjen noen gang. Blir stemningen inne i garderoben der nå, tror du? Nei, det blir å nullstille og utlevere mye bedre noen gang, så vi klare til det. Ok, takk skal du ha. Lykke til. Sendingen fra Toppserien sponses av Coop-dugnaden, støtte til aktiviteter for barn og unge, Mitsubishi Electric, varmepumper og kjøleløsninger for proff- og privatmarkedet, mobilabonnement fra Nice Mobil, og Markisemannen, solskjerming, interiørgardiner og garasjeporter. Ja, Vålerenga de leder hele 4-0 til pause mot Åsane. Allerede etter 10 minutter så satte Ylin Tennebø inn sitt første for kvelden. 2-0 allerede etter 10 minutter ved Tennebø, som også fikk en scoring litt senere. Og ja, fortvilelse for Åsanes keeper, for dette var nesten en sånn rått parti, Karl-Erik. Ja, jeg var ganske tydelig i starten før kampen at det her blir enkelt for Vålerenga, men at det skal bli så enkelt, det overrasker meg litt, men spiller for spiller. Og når kampen blir så åpent, så ser vi at Vålerenga-spillerne er både ett og to nivåer bedre enn Åsane-spillerne. Da blir det ja, så mye som det blir. Vi var jo spente på Mimmi Löfvenius Veum før kampen. Kom masse forelska kvinner i sommer. En spiller som har elska å slått Vålerenga tidligere. Hvordan syns du hun har klart seg i denne første gangen? Nei, hun har virka ekstremt på hugget. Da. Veldig aktiv, veldig bevegelig. Er seg selv lik. Jeg tror Vålerenga-spillerne er veldig glad, kanskje spesielt Karina Sævik er glad for at hun nå i den kongeblå drakta og servitør da for Sævik ved to anledninger, faktisk. Hun er jo ekstremt bevegelig, hele tiden jakter bakrom. Det er kanskje en sånn egenskap Vålerenga har savnet litt, men man ser allerede her at i det kampbildet her da, så får hun gjøre akkurat som hun vil. Og så kan vi si at dette er kanskje ikke den store testen for liksom å se hvor viktig Löfvenius blir for Vålerenga fremover, men det lover godt for Vålerenga det her. Ja, det lover veldig, veldig bra. Og det klart, nå har de mange strengere å spille på offensivt. De har flere typer, de har bra konkurranse. Og det er viktig. De skal inn i en veldig definerende periode nå med det å holde ledelsen, det å få fortsatt liksom
lite brann fra seg og jakte det gullet I toppserien. Det kom en cupkamp som de ønsker å vinne et cupgull sannsynligvis, og så kommer Europa ganske snart, så det veldig viktige uker, og da det viktig at man har god bredde og bra kvalitet, og det har man I hvert fall framover I banen, Vålinga. Vi skal titte litt på de andre kampene som spilt I toppserien denne lørdagen, og da starter vi I Bergen, hvor Brann tok imot Lyn på Brann stadion, og her får Brann straffe etter cirka en halvtime, og den det ingen tvil om. Emilie Kloss som feier ned Justin Kielland, og da får Marit Brattberg Lund sjansen fra straffemerket sikker der, og setter inn 1-0 til Brann. Så ble det altså et voldsomt regnvær også I Bergen, sånn som vi har hatt I Oslo, men dette verre altså. Du ser vannet på banen. Kloss da, som skaffa straffa til, eller som sørget for straffa til Brann, hun holder på å gjøre det godt igjen. Treffer tverrleggeren, men se på det her da. Det det verste altså. Vi holder oss I Bergensområdet. Dette Arna Bjørnar mot Lillestrøm. Også her blir det straffa. Den billig, Karl-Erik. Ja, det skal jo ikke være det straffe da. Jeg, første gang jeg ser disse bildene, men det, ja, jeg helt enig I det. Det litt Katrine arme, Jørgensen. Men det er billig. Og jeg forstår veldig reaksjonene til Arne Bjørnar, og så det Volvik som sikker, men veldig billig da. Ja, og det blir faktisk avgjørende også. Det blir ikke noe flere mål, og LSK vinner denne kampen 1-0 borte mot Arna Bjørnar og trygger da tredjeplassen I toppserien LSK. Avaldsnes Røa, en viktig kamp I bunnen. Der var det definitivt Røa som var nærmest for en dobbeltsjanse her etter cirka 50 minutter spill. Det litt vanskelig å se hvem det men det lupen Svalstuen som får første muligheten, og så det litt klab og bab, og til slutt da, så får Avaldsnes ballen unna. Avaldsnes hadde også en OK mulighet I andre omgang. Det Ida Nattvik som etter hvert får ballen her, som prøver seg på en frekkis, men søsteren til Karina Sævik, Hildegunn Sævik I mål til Avaldsnes, eller Røa, redder, og dermed så blir det 0-0 mellom Avaldsnes og Røa. Vi har snakket litt om at det mange nye fjes I Vålerenga. To av dem bakerst på banen for sjans til start I dag, Mikaela Kovacs og Selma Pettersen. Og de har virkelig store sko å fylle. Store sko å fylle for Vålerengas nye forsvarsspillere. Etter at to av lagets største profiler forlot klubben I sommer, spiller Vålerenga nå med to nye fjes I bakerste rekke. Vi føler at vi har truffet godt på å finne spillere som var like Ballisage Pedersen og Tomter. Selma har et godt venstreben. Hun er en ung, lovende spiller som vi har stor tro på. Og Mikaela en hurtig, duellsterk forsvarsspiller som kommer til å fylle plassen etter Ballisage Pedersen på en god måte. Selma Pettersen har til og med tatt draktnummeret og garderobeplassen til Andrine Tomter. Hun har jo vært en stor spiller I Vålerenga lenge, så det veldig stort å komme inn her og på en måte, ja, det jo store sko å fylle, men nei, jeg ser veldig frem til det. Det jo litt uvant for min del å snakke på engelsk, det ikke min sterkeste side, men nei, det tar man fort. Alt I alt så veldig positiv. Og engelsk blir det, fordi Vålerengas andre nye fjes Mikaela Kovacs fra USA, og hun skal fylle skoene til tidligere kaptein Ballisager. Obviously there are really big shoes to fill. When I came here on the visit, I actually had one request. I was like, I want to play with that player. I had watched her and thought she was absolutely fantastic. So I'm well aware of the shoes I have to fill, but I think I have the potential and right now the capability of stepping in. So it's exciting to see what we can do. Ja, det var ikke en ordentlig test I dag. Så var det rekord I store sko å fylle antall ganger vi sa det I den reportasjen der. Men det var morsomt. Store sko å fylle, absolutt. Du, nå har vi tatt med en terning I studio. Det rett og slett for at du skal trille et terning på topp 4-lagene. For det har vært en del spillere inn og ut. Og da starter vi med Vålerenga. Vi først ser spillerne ut her, og så skal vi etter hvert se spillerne de har fått inn. Men hvordan vil du vurdere det som har skjedd på overgangsmarkedet for Vålerenga I sommer? Nei, det jo spillere ut som har vært veldig, veldig viktige. Det visste de tidlig at Tomter skulle ut spesielt, gode spillere inn. Men kanskje det viktigste vi ikke har snakket så mye om, som gjør at jeg faller ganske høyt, at de har erstattet de på en ganske god måte, selv om ikke Stine Ballensager Pedersen kan erstattes. Så har de på en måte fått resignert Janni Thomsen, Thea Bjelde og Olav Tveten.
Og det har vært I kjølvannet, eller kanskje resultat av at Balsanger Pedersen ble solgt for en ganske god sum, så har de på en måte fått litt midler til å kunne resignere, som har vært veldig viktig for Vålerenga. Så summa summarum så ser de veldig bra ut. Og da, ikke sekseren, men en femmer skal jeg faktisk gi Vålerenga. Veldig bra jobb av Steinar Pedersen og Vålerenga. Det ikke så gærent. Da går vi videre til RBK, som ligger på sølvplass. Jager også Vålerenga I toppen. Hva vil du si om det de har fått til I sommer? Ja, de mistet jo Synnes Andersen her, som vi ser. Ja, fem skåringer, fem assist, var veldig sentral. Det også en spiller som vanskelig å erstatte. Mathilde Alsaker Rogde kommer nok til å erstatte henne sånn internt. De har fått inn... Vi ser her da, vi får det på grafikken også, men de har fått inn Sile Nilsen fra Avaldsnes og Camilla Lindberg, som vi kjenner godt fra toppserien før. Kjempetalent til Sile Nilsen, på sikt en spiller som kan erstatte de veldig gode spillere de har inn sentralt. Lindberg veldig viktig, kan bli veldig viktig offensivt, så ikke like høyt her som Vålerenga. De hadde en sterkere stall, hadde ikke like mye behov for å gjøre like mye bakover, ser det ganske bra ut, Rosenborg. Så fire lander de på med de signeringene. Rosenborg har gjort. Vi hopper kjapt videre til LSK på bronseplass. Forløpig ser relativt komfortabel ut for dem. Der, hva vil du vurdere, eller hvordan vil du vurdere det de har gjort? Nei, her er det. Lillestrøm har en veldig tynn stall, så det som blir minuset for Lillestrøm at de har gjort veldig lite. Levenius vi ut. Det egentlig eneste som store tapet selvfølgelig. For det var ikke bildet av henne der, men I hvert fall Ivanovic kommer inn, vært veldig god for Arne Bjørnar, så her det både bare et bytteslags bytte, men yngre spillere, mer fremtidsspillere, veldig godt jobbet av LSK, de klarte å få tak I denne spilleren, for det vet jeg at flere klubber hun var på jakt etter, så gjort for lite, men når de måtte gjøre en spiss inn, så fikk de I hvert fall tak I en bra spiss, så tre. Tre på LSK, kjapt da til Brann som jager LSK på bronseplassen. Der mange nye spillere inn, men de har også Gaupset ut I resten av sesongen, og Andrine Hegerberg med skade, så hva ender du på der? Ja, det egentlig litt det samme egentlig. Der at det spillere som har forsvunnet ut. Naturlig dette spillere som vi visste, Jallop har ikke spilt I år, vært skadet, selv om det jo et utgangspunkt I ganske stort tap, men hun har jo ikke spilt. Walker også var en spiller som så veldig bra I tidlig sesongen, men som dabbet mer og mer av. Frisby har ikke vært god for dem. Spiller inn, veldig fornøyd med at de hentet Justine Kjelland. Det en spiller som jeg synes veldig riktig for Brann å hente inn. Eikeland selvfølgelig landslagsspiller inn, bra. Men alt I alt så ser det på en måte. Tomine Svenheim også, potensielt bra. Men de andre her, svensk spiller og en finsk spiller, unge spillere, litt sånn uskrevne blader. Så jeg veldig spent på hvordan Brann det men de er tynt altså, selv om de fikk seg en seier I dag. Tre. Terningkast tre på Brann, så går det vel Vålinga en terningkast fem på det de har gjort I sommer, og skal vi gi første gangen, Kristian, en sterk femmer, eller? Ja, det har kommet fire mål I hvert fall, så kan jo det fortelle noe, men jeg synes det litt mer enn en firer. Vi skal se hva som skjer her ganske tidlig, for vi har bare spilt I 10 minutter. Det svagt forsvarsspill av Åsane, Lövenius til Sævik, og avslutningen den enkel. Og dermed det 1-0 til Vålerenga etter at Åsane yppet seg litt I starten, men se på rommene her. Og det kan man ikke gi så gode spillere som landslagsspiller Karina Sævik, som sentral her også. Spiller opp til Øylin Tennebø, og hun får den ene meteren som hun trenger. Og plasserer den rolig og elegant I borteste. Se på tunnelen her fra Sævik, den lekker. Den passningen her også flott fotball. Det rygges, det kan du ikke gjøre. 2-0, det var bare minuttet etterpå. Så tok det en stund. Jeg spilte en drøy halvtime her. Innlegg fra Sigurdardottir. Så har keeperspill av Duffy. Og så det Tennebø som får ballen her. Og så setter hun den I mål. Litt sånn... via noen, kanskje. Og så det 3-0 til Vålerenga, og da det spilt I en drøy halvtime. Bare et par minutter etter det. Her slås det langt opp mot Lövenius, som raskere. Hun sterkere, og hun spiller til Sævik, som ikke I offside. Dermed det 4-0. Ja, vi triller en femmer for dette. Sendingen fra toppserien sponses av Coop-dugnaden, støtte til aktiviteter for barn og unge, Mitsubishi Electric, varmepumper og kjøleløsninger for proff- og privatmarkedet, mobilabonnement fra Nice Mobil, og Markisemannen, solskjerming, interiørgardiner og garasjeporter. Ja, terningkast 5 gir vår kommentator Vålerenga for første gangen. Hva sier sjefen selv?
Nei, godt fornøyd. Vi starter ikke sånn kjempegodt, men etter 10-12 minutter så får vi kampen inn i det sporet vi ønsker og framstår sånn som vi hadde håpet på. Hva sier du til spillerne etter en sånn første gang når du har så god kontroll? Nei, først så får de selvfølgelig ros for en fin omgang, og så snakker vi om hvordan vi skal klare å holde laget kompakt også i andre omgang, sånn at vi har kontroll på kampen, får spillet på Åsane sin banehalvdel og ikke begynner å åpne mye rom og begynner å gi dem muligheten til å få til det spillet de ønsker og begynne å kontre på oss. Blir dette bare en slags gjennomkjøring etter hvert nå? Hvis vi gjør det jeg sa nå, så blir det det. Hvis vi slipper oss ned, så er Åsane gode nok til å begynne å skape litt og skape noen kontringer, og så blir kampen mer åpen, og det ønsker vi ikke. Takk skal du ha, Nils. Skal vi få inn assistenten til Åsane? Det ser jo fryktelig tøft ut. Hva har dere snakket om i pausen? Nei, vi må finne oss selv i større grad. Vi må ta noen grep på hvordan vi kan komme oss inn bak de. Og så må vi i mye større grad være tøffere i 1-1. Der blir vi avkledd. Ja, vi er i gang med andre omgang, og dette skal jo bli ganske greit. Det for Vålerenga har liksom litt vanskelig for å tro at de klarer å kåle det til så mye at de skal kunne klare å slippe Åsane inn i kampen. Og man ser også det at de gjør noen bytter der for spiller nummer 6 som får ballen der nede. Det er Elisabeth Pechersky, som også er ny for Vålerenga der. Og så har de også tatt ut Thea Bjelde her. Og inn har Stine Nybø Brekken kommet med nummer 30 bak på drakta, som vi ser at det kommer bekreftelse på her. Janne Thomsen da, som er byttet ut. En nyankomne som ble tatt. Pechersky fra Kanada. Velkommen til norsk fotball her fra Anette Jensen. Han har bare startet en kamp denne sesongen av Pechersky. Han har en del som innbytter i sin første sesong. Og her får Vålerenga nesten muligheten tidlig. Det er Tveten som ikke er langt unna. Litt flyt der for Fossodale. Valen ender opp inne hos Savannah Duffy. Ja, her har vi noen klansrepresentanter som jeg så at Mimmi Löfvenius vinket litt til. Han sto der ute og skulle ta avspark, så da får vi si at freden er gjenopprettet. Har ikke alltid hatt et like hjertelig forhold disse to, men det er utrolig hva som kan skje av tilgivelse når man bytter ut gult med blått, Kalle. Ja, men det er... Som spiller også, så er man litt som i den bobla. Jeg tror det er ganske ekte det hatet man på en måte blir en del av, eller den... rivaliseringen som man er mellom klubben når man er et sted, og kjenner veldig på det. Men så er jo livet litt sånn at man tilgir og ting endrer seg, og så er man plutselig på den andre siden av ja, ser det fra et annet sted, og så har man andre ting å forholde seg til, og så er det plutselig skal ikke se bort ifra at det velter ganske hardt egentlig, mye mer også mot klubben du har vært i flere år nå, så det snur fort. Jeg tror det var litt mer i lønn kan gjøre for noen og enhver. Hører jo også med. Men hvis vi er helt ærlige med oss, så er det som ikke hadde byttet beite hvis det hadde vært dobling av lønn, i et hypotetisk eksempel. Her kommer Vålerenga igjen. Ja, det er fint gjort av Sævik. Mange spiller inne i boksen, og så er det Brekken som dyttes litt unna. Bedre duellspill der av Åsane, som har slitt med det denne sesongen. Sluppet inn veldig mange mål i egen 16 meter, hvor det rett og slett ikke kommer tett nok oppi, og spretter unna. Ut fra Jensen, men der er det ingen i oransje. Disse klassiske fargene til Åsane. Ja, kan følge den hele veien inn her, Pechersky. Spilt college-fotball, hun har også vært i Sverige og kom fra PSV, storklubben i Nederland. Dribblesterk og kvikk spiller som
som er litt sånn rotete på en eller annen måte også. Vanskelig å forholde seg til, ikke så god, så manglet defensivt I forståelsen, posisjoneringen sin. Milena Kokos må ta en liten timeout her. Hva skjer I den situasjonen da? Her. Ut med Kokos og inn med Vestbøstad. Som startet forrige kamp. Mot Stabæk. Ja, jeg tror ikke det var noe dårlig bytte det for Åsane. Jeg synes Vestbøstad har vært det jeg ser av henne. Jeg synes hun bra. Og litt høyere, litt mer røslig, god I duellspillet. Vi ser Åsane her med 6 spillere I umiddelbar nærhet. Det kan jo gi god uttelling det. Men her får de kun et frispark mot seg. Den den tilhører kategorien klar. Vikus som har jo fått greie forhold hun I dag også, men det jo en spiller som jeg usikker på etter hvert utover sesongen når Vålinga skal møte de beste, bedre lagene her. Om på banen rett og slett. Hvordan de kommer til å komponere laget, det kommer til å variere litt fra motstander og hva slags kamp de forventer. Ja, vi må se på Lovenius her, for dette gjør hun fint. Skal hun få målgivende passning igjen? Ja, hun assistdronninga I dag. Mimmi Lovenius VM. Her det Olaug Tveten som holder seg på beina, I hvert fall delvis. Og setter inn 5-0 til Vålerenga over Åsane. Og det Tvetens 9. mål denne sesongen, og det absolutt akseptabelt. Ja, det ligger helt på offside-grensa, men flagget kommer ikke opp. Og det disse situasjonene der hvor vi ser Vålerenga-spillerne litt raskere, litt sterkere. Preller av disse Åsane-spillerne. Det nivåforskjellen, rett og slett. Så hun igjen da, flink til å ikke bare låse seg på mål, Lovenius VM her. Ser en lagkammerat I bedre posisjon. Olaug Tveten en grei jobb med å bare skli den inn. Ja, han tar seg både kaffe og kokosbolle der nede, Nils Leksrød. Det stressende yrke å være trener, men litt mindre stressende på 5-0. Litt tøffere her for Erik Fjellstad, som får ta med seg hengen sin tilbake over fjellet og forberede seg til kvartfinale I køppen. NRK sendt på tirsdag. Da skal også Lovenius tidligere klubb I aksjon. Først så det Åsane Lyn, og så det LSK kvinner mot Brann. Skal vi se på Lovenius. Vinner hun den her, så ser det veldig lovende ut. Ja, så stopper det litt opp. Har med seg Sævik. Lovenius inn I midten. Sævik kan spille tilbake til Petrovski. Så nå Pennebø I stedet for. Vikus I støtte. Sigurd dotter. Sævik. Ja, den lur. Liksom kamuflert inn der til Tveten og Tennebø. Men ikke like god avslutning som I første omgang fra Ylin Tennebø. Ja, hadde muligheten til å gjøre hat-trick der, faktisk, Tennebø. Men Åsane må gi mer motstand I egen 16-meter. Det blir for passivt. Det Vålerenga-spillerne som får egentlig gjøre akkurat sånn som de vil.
kontroll der, islandske landslagsspilleren Sigurdardóttir. Brekken, se hvor store rom det er for Tveten. Det ganske kjørt nå også han. Har bare spilt 9 minutter av andre omgang. Sævik. Tveten som skyter, og den skal Duffy ha. Og det gjør hun også. Setter jo bare litt fart her Sævik og Vålinga. Der skal hun ta med seg ballen selv videre innover, for der har hun legget den over på venstre foten og kommer i en veldig god skuddevinkel, og så får jo Tveten til slutt en god mulighet da. Kan slå den også inn på Sævik. Tørt få det skudd i lengste. Hadde vært vanskeligere for Duffy her å redde. Mønnsmerket fra Pettersen. Duffy får en hånd på den. Brekken. Så Kovac. Var det første corneren til Vålinga fra høyre? De hadde en fra høyre i første omgang, som Thomsen slo vel? Nok det fra venstre. Ja, det var fra venstre, det riktig. Ja, jeg bare la merke at det Selma Pettersen her som... Han løper vel over og skal ta innkastet også. Han har en veldig god venstre fot. Vi sa vel i første gang også, Tomter har jo slått disse innoverskrudde med venstre fra den siden. Der har ikke bare overtatt posisjonen, men også overtatt arbeidsoppgavene. Ja, posisjon, draktnummer og oppgaver. Hva annet har hun overtatt? Her kommer Vålinga igjen, men ut denne gangen fra Evensen. Sigurdardóttir, den fin. Og så det Sævik. Ah, prøver å tre den i borteste hjørne med utsiden. Her det hun som hadde fått hat-trick i stedet for. Det kunne vært tredje assisten da, fra Luvenius til Sævik. Stenen hadde gått inn. Skjønner at hun litt kald i høyrefoten sin der, Guro Pettersen. Det har ikke vært mye aksjon i dag. Det igjen ut av Vålerenga. Ikke noe frispark. Kommer Petrovski. Hun sa at hun var dribblesterk. Viser frem det. Tveten til Sævik. Og får hun den forbi Karina Sævik. Da blir det trøbbel. Godt forsvarsspill av Evensen. Her så spiller Petrovski som... Når vi ser at hun må få tid til å tenke, tid til å se seg rundt, gjøre taktiske vurderinger, så sliter hun. Men når hun er liksom nede i zonen og blikket ned og liksom føler at hun er litt tilbake på løkka nesten, så har hun veldig fine ferdigheter og er kvikk i forflytningen sin. Her hun. Sekseren på Vålerenga. Innbytter Brekken. Hadde den headingen helt på slutten rett ved pause også, ellers så har de ikke skapt noen ting egentlig. Jeg har ikke vært i nærheten av å skape noe heller. Her stikkes de bakrom og bekkrekka til Åsane, og den er spredd for alle vinner. Her kommer Sævik. Ja, det en god redning det av Duffy. Ja, ikke offside faktisk, og det de av Dale som... Kanskje vi kan se inn i bildet der, ja. Det en god redning, blir stående Samantha Duffy og tar det skuddet. Det fryktelig svagt forsvarsspillet. Det så åpent, det så mye plass. Det... Får det lett her i dag, Vålinga. Så ærlig må vi bare være. Vålinga er gode for all del, men litt for mye rom å løpe i. Petrovski med hjemsparket. Push!
Ja, han har ikke vært ute. Kjølski her, skal han gå videre også. Ja, det var lur den fra Kovac. Det var bare ingen andre som skjønte hva som kom til å skje. Og så er det en Vålerenga-spiller som ligger nede her. Ja, Kjølski som... Som sliter litt. Ja. Kongen som innbytter ved pause da. Lisa Pechersky. Ser ikke sånn veldig komfortabel ut her. Skal vi prøve å løpe av seg det her da. Skal også Vålerenga kjøre noen bytter her. Ut med Ylin Tennebø. Da ble det ikke noe hat-trick for Tennebø i dag, men vi fikk i hvert fall denne perla. Andre målet, ikke like vakkert, men hei, alle teller. Og inn da med Felicia Rogic. Og også inn med en god gammel kjenning, nemlig godeste Elise Thorsnes. Ja, her er hun. Sier jo litt da. Oi, jeg får en ball med en gang. Ja, skal vi se om hun får til noe. Dette blir litt for enkelt det. Tanken er lur der fra NRKs fotballekspert da. Elise Thorsnes. Ja, det er bra. Vi har det kanskje ikke i denne settingen her. Men, ja, tanken er god. Men det sier jo litt om Vålerenga, om vi kan dytte inn på spissparet sitt, som egentlig spilte det aller meste for serielederen før VM-pausen. Så det er også her at de gjør litt eksperiment, altså benytter litt mulighetene her, Nils Leksrød, til å gjøre litt endringer. Ligger ned, se de legger ned... Vikius også som en stoppe, sikkert for å se hvordan det kan fungere. Bra ballfordeler, bra ballspillere å ha bak der. Og også Karina Sævik litt lavere i banen, som jeg tror fort vi kan, som hun også gjorde mye i vår. Ja, står nede på indre banen, vi sammen med en av debutantene til Vålerenga i dag, Mikaela Kovac. Still screaming messages to the rest of the team. How will you describe your debut? Yeah, the debut's fantastic. Obviously, the scoreline is showing of that, but it's great to get minutes with the team. I mean, we had to talk about our values before the game, and we implemented it perfectly. The high press, being calm on the ball, playing around, like, I think it was really good. Not the biggest test this awesome team, maybe you're prepared that it will be tougher in the coming matches? Yeah, for sure. I mean, they're putting up a good fight, we'll give them that, but yeah, we have looking forward some tough matches coming ahead, so but we've been training hard and those are the biggest competitions we have week in, week out, so thank you so much. Yeah, thank you. Ja, det var Mikaela Kovac det, som kan sette seg ned og ta dette veldig med ro og bivåne den siste drøye halvtimen. I Oslo, hvor det står 5-0 til Vålerenga, serielederne over Åsane. Som er en stykke lenger ned på tabellen, men som allikevel som et nyopprykket lag har klart seg bra. I serien i dag så har det blitt alt for tøft mot Vålerenga. Thank you.
Vi har sett på Pachurski hvordan det går her etter skaden hun fikk I sted. Ja, det der lekkert. Ja, så kommer det seg forbi der også. Kunne jo spilt den der mot Sævik. Det blir et soleklart frispark. Det var alt for sent inn der, Anette Jensen. Får også et gult kort fra Sangene. Selvmål I forrige serierunde og gult kort nå. Da det død ball for Vålerenga og Selma Pettersen med sin venstre fot, men før det to bytter. Det ut med Jensen. Inn med Marie Anglevik. Så det bytte nummer to da. Ut med kapteinen, Alice Evensen, og inn med en gammel kjenning fra toppserien, nemlig Helene Gloppen, og hun skal jo være en skikkelig forsterkning for Åsane utover denne sesongen, har jo en heve kamper for både Sandviken og Arnabjørnar I toppserien, og har litt nødvendig fysikk på dette Åsane-laget. Ja, og rutinene, ikke minst, vært I skade da, så... Spennende å se henne frem, og hun går inn I dag og tar en, skal jo ta en fast plass der etter hvert, men det kommer an på rett og slett kroppen og hvordan den holder. Fint for henne å få debuten sin her da, og komme litt I gang. Så hun kommer ikke inn og føler at det står så mye på spill og skal inn og på en måte I hvert fall komme inn her og samle trådene litt defensivt og kanskje holde nullen. Det nok sikkert noe hun har... tenkt selv I hodet sitt før hun løp inn på banen her nå. Det kan være et mål for oss han her I andre halvdel av andre omgang. Vi ser om vi også kan skape noe mot et Vålerenga-lag som kanskje slipper seg litt ned da, og har gjort mange endringer. Her det Tveten. Så jeg at hun viste seg frem fra start. Helene Gloppen med all sin rutine. Har også fysikken I orden. Anglevik, skal vi se hva hun kan gjøre. Kommer over lappen. Andrine Mo. Ja, så kommer flagget opp. Ja, Pettersen, han nede og kjenner litt på kunstgresset her. Avslutningen fra Katarina Sunde. Som har en veldig god statistikk for Åsane, skårer faktisk nøyaktig I annenhver kamp. Men I toppserien så blir det tøffere. Og det ikke mye det der, men ser vel ut til at hun litt grann innenfor. Ja, og så ser vi også Roger som var nærmest I bildet her, som hadde bakfoten sin litt hengende igjen. Men, ja, så den I beste fall hårfin. Rogers da, som også blir testet litt I en ny rolle her. Det sier jo veldig mye om den konkurransen som på spissplass for Vålerenga nå. At den svenske spissen inn og fungerer som høyre wingback, det kan jeg ikke huske å ha sett den spille før. Her har hun ballen. Ja, fin passning til Sævik, men kommer seg ikke forbi Gloppen. Roger Skjær skyter. Nå blir han tar seg for høyt. Skåret I bortemøte mot Åsane. Rogic, da Vålerenga vant 4-1. Samme der at hun tør å ta touch inn mellom Åsane-spillerne inn I 16-meteren. Dra seg forbi, muligheten blitt ganske god. Fine kombinasjoner for Åsane Stel. Stopper det litt opp. Så vi begynner på nytt.
store rom på venstre siden her for Åsane. Kommer passningen direkte også mot Anglevik. Her kan Åsane få en mulighet, men blir headet unna I siste liten av Selma Pettersen. Vestbøstad vil gjerne ha ballen. Skyveren som kom inn her litt tidligere. Det også bra fysikk da, sammen med Gloppen. Det blir viktig for Åsane utover når det skal kriges litt mer på høsten. Fra Guro Pettersen. Inn I de siste 20 ordinære spilleminuttene på Oslos østkant. På Helsfyr. Det står 5-0 til Vålerenga over Åsane. Cup I neste uke for disse to lagene. For Vålerenga det egentlig bare en verdi her nå. Jobbe med relasjoner, jobbe med spillere I litt andre posisjoner for å se det. Gi dem noen minutter der for å se at det, om det kan være alternativer utover I sesongen. Det jo ikke så mye mer. Vi skal se her da om Åsane kan få en mulighet. Ja, de får I hvert fall et hjørnespark, og da skapte de en brukbar mulighet her på tampen av første omgang. Mikkus gjorde det enkelt der. En dum tanke det fra Lekserø og teamet om å teste Vikkus mer som stopper også for å ha, for de litt tynt besatt bak der, der de vet de leter etter flere spillere. Nå skal vi se her om de kan komme til avslutning. Pettersen fikk aldri tak I den. Ja, Petruski kommer den først på den, da kan det bli trøbbel for Åsane. Har en halv banehalvdel å løpe på her, Lisa Petruski alene med keeper. Og det en god redning. Ikke verdens beste avslutning heller. Og så kommer det skudd, og det ikke langt unna. Og Duffy må slenge seg. Her Rogic ikke så langt unna her å sette inn 6-0. Men her går det fort fremover for Oslo-laget. Ja, men her går det for sakt I avslutningen fra Åsane. Det sløvt det, og da står de sårbart igjen. Og så Vålerenga-spilleren så kutten. De får nesten for god tid her, Petruski. Men se på den redningen da. Gitt, ikke I dag da, Duffy har vært avgjørende for å gi poeng til Åsane, men har vært viktig tidligere I sesongen med flere gode kamper. Fantastisk redning her av Duffy. Han har holdt nullen I tre kamper så langt av de 17 som han hadde spilt før dette. Gitt for et lag som ligger langt ned på tabellen. Det vunnet to kamper på bortebane I år da, mot Avaldsnes 1-0 og Røa 3-1, et Røa-lag som Vålerenga har spilt uavgjort mot to ganger, og som de møter I cupen. Til Luka. Det jo de kampene som så viktige for dette Åsane-laget. Det jo, som du sier, holde nullen mot Avaldsnes to ganger som de ville ha gjort, og vinne de kampene der. Det de som... De poengene der mye viktigere. Men å ta seg få ett poeng her og der mot de bedre lagene, det monner ikke, og det ikke det som... som gjør det at de overlever I toppserien. Nei, han har faktisk slått Avaldsnes med 4 mål, 5-1 på hjemmebane.
som gir bort den. Trodde at hun skulle komme på skåringslista. Det har hun ikke gjort, men kanskje Skjeldal kan komme på skåringslista her. Det gjør hun ikke, for flagget er oppe. Aron Skjeldal som fikk sin første kamp fra start I toppserien I dag. Hennes 19. Forsøk. Skal vi se her om det offside. Ja, hatt noen avgjørelser først som har vært litt sånn pø om pø, men det her ser vel riktig ut. Ja, jeg tror det var korrekt, ja. Det helt tydelig nå at det tempo I kampen her ganske mye lavere. Det jo ikke så veldig rart at det blir sånn. Ledelsen så stor, men det har bare sluppet I nettmål I andre omgang da, Åsane. Park. Det et spill fra Duffy. Det lov å si at Mille Venus VM begynner å se litt mer sliten ut. Det lov. Han har løpt mye I dag. Ja, hun har løpt mye. Hun ekstremt aktiv og tonangivende. Ja, første omgangen spesielt. Oi, den fæl. Savik. Sigrid Møtter. Han leter etter skuddmuligheten her, Tvetten. Prikken. Petrovski. Lise Torsnes lurer der inne selvfølgelig. Han ser 205 toppseriemål. Det rekord. Skal ha nok et bytte, så Vålerenga får vente her litt med kastet. Det toppskårer Andrine Mo som går ut med sine 6 mål denne sesongen. Og inn med Mathea Andresen som 16 år gammel og som får sine første minutter I toppserien. Han har vært på benken ved 4 anledninger tidligere. Som får tak I den. Ja, det fint gjort. Skal Levenius få målet sitt her nå? Det har hun fortjent. Nei, hun stoppes av Gloppen. Herlig stopperspill. Det åpent og mye plass da på Torsnes, og så det ja, akkurat onside vel, men dette jo det også har samlet litt av det Gloppen gjør her, kommer seg inn. Tøff I duellen, gjør nok til å hindre Løvenus VM som var litt, kanskje litt når så lang også, skulle klart å avslutte før der. Noen store rom ute på venstre kanten her, men Åsane får aldri vendt spillet ut dit. Fra innbytter Andresen. Sina Løtter mot Rogic.
får ikke noe signal der fra assistentdommeren før det har gått et par sekunder og tenkt seg litt om. Kastet går Åsanes vei. Ja, det tror jeg var riktig. Jeg tror den var via Rogers på vei ut. God passning. Først på den også Anglevik. Og så stopper det litt opp. Disiplinert her Vålerenga. Hjem med veldig mange spillere på riktig side. Avstander her mellom Vålerengas forsvar og midtbane. Det er ikke mye å spille seg ennå, men så klarer de det likevel, Åsane! Og så får de reduseringen sin! Og da er det 1-1 i andre omgang, Kalle. Ja. Sigurd Lotter blir rett og slett slått i duellen der. Slår ut med armene etterpå her også, mener du skal ha frispark, men jeg synes det bare var en tøff og fin duell, ja. Så spørsmålet er offside, ikke offside der på det oppspillet. Tar ned ballen. Så er det litt kroppskontakt der, men det må du tåle, sier Lotter, og så er jo avslutningen klinisk da, uttagbar for en iskall Juro Pettersen i målet bak, har ikke hatt noe å gjøre i hele kampen. Det er Katarina Sunde som gjør sitt andre seriemål denne sesongen, og reduserer til 5-1. Og det første målet, det kom mot Avaldsnes, det hjemmekampen som endte. Får vi se hvordan det går i dag. Det er fortsatt minutter igjen her. Og så bytte her for Vålerenga. Som de observange har fått med seg. Det er Selma Pettersen som har gått ut og inn med Lina Klekk. 19 år gammel. Sævik treffer ingen fra Vålerenga, bare rett til Vestbøstad. Vålerenga vinner enkelt ballen tilbake, og det har du stort sett gjort i hele dag. Den går rett i beina. Da stikker Sunde med en gang. Og det setter jeg av Klekk som nettopp kom inn. Det kommer inn i sin sjette kamp denne sesongen. Nummer 27, forsvarsspilleren til Vålerenga. Det er strøkent gjort. Ja, blir tatt av Sunde. Det skal være gul kort i etterkant. Ja, ikke pen. Kjørski til Sævik. Så er Rogic. Ut på driblereid selv her for Sævik som peker og gestikulerer. Og det er slemt med en så dårlig passning til Lise Torsnes. Som nettopp har fylt 35 år. Men se på Åsane. Åh, den passningen der burde bli slått mye før! Kommer han ut i slutt, men da er det litt for sent. Så vi ser om dommer Sangene husker den taklingen i sted, eller om han lar den gå. Hun har husket på det, og gir et gult kort til Katarina Sunde. For sent inn, og den får jo fordelen av ball der, Klekk som har vist ro. Det er jo litt sånn usportslig takk, den er ikke sånn stygg, for den legger seg inn foran, men den er jo så sein og unødvendig, og det
Sara Sengene. Godt dommer, god dommerpraksis rett og slett. Sannsynligvis god kommunikasjon også med I teamet der, at de husker å minne hverandre på det femte år og holde tunga rett I munnen rett og slett. Det gikk ganske lang tid fra det skjedde til at det ble stopp I spillet. Så som hun måtte orientere oss også litt der, Sangene, finne riktig spiller. Ja, jeg sa til sånne situasjoner før hvor spillere vet at de har gjort noe gærent, og så har de I den situasjonen til stoppet kommer, så har de beveget seg litt bort. Kanskje det gått til å gå nærme benken og ut og drikke litt, eller et eller annet sånt, for å gjøre seg litt usynlig. Kjører noe plassbytter der. Med venstre vekk til høyre kant. Bytta parikk. Husker det fra helt, helt annet her. Ja. Her kommer Vålerenga igjen. Og 6-1. Det får vi ikke ved den anledningen. Stopper helt, og så det opp mot Sunde igjen. Og så offside der. Skal jeg si det kjapt bare at jeg har spilt mot I Norway Cup da han var ung. Spiller mot enkelte lag. Ikke alltid at de var norske, kanskje de var fra andre land, men som... Han hadde fått gul kort I første gangen, og så hadde de byttet drakter I andre gangen, og så var det plutselig spiller som fikk sitt andre gule, men det hadde ikke dommer fått med seg, for det var forskjellige nummer bak på ryggen. Ikke sant? Så det på et litt annet nivå selvfølgelig, men det skjer. Det har blitt en god historie. Jeg sikker på at dere ikke synes at det var like morsomt. Nei, det var ganske frustrerende der og da. Selvfølgelig aldri gjort det selv. Selvfølgelig ikke. Her kommer Vålerenga. Den Levenius til Tveten. Pachurski. Klekk. Innlegget vanskelig for Torsnes å få noe særlig kraft på den. Men får nå likevel av gårde en helt grei heading. Ja, men det litt føre for med det våte gresset da. Sleipt. Hadde en sånn lignende hvor hun prøver å forlenge det lengste, men det rett og slett den passningen fra Sigurdottir litt mye luft under. Den hardere, så kan hun bare stusse den, og da vil den skyte litt fart. Her blir den for løs og for enkel for Duffy, men tanken igjen jo god da, fra Torsnes. Brekken klarer hun å holde seg foran. Ja, hun gjør det. Nummeren godt plassert. Frispark mot Madeleine Veivåg her. Litt for ivrig I den duellen. Det flere frispark egentlig I den situasjonen. Kommer seg aldri løs Brekken. Brekken som en spiller som så ganske pigg ut I fjor. Fikk det byen sin kom... Kommer fra Molde vel, med et huskelt feil. Litt mer utfordringer I år. Rikke Nygaard forsvant til Brann, så var det jo litt det rommet hun skulle fylle som en sånn første spiller på midtbanen inn da. Hvor de måtte gjøre bytte, men ikke fått, trenger jo egentlig mer spille til sine Brekken I den alderen hun også. Så litt spent på å se hva som skjer med henne på sikt. Spent på hva som skjer I den situasjonen her litt på sikt, ja, for det virket som hun skulle blåse der, men ga fordelen, Sangene. Ja, litt mer kortsiktig. Litt mer. Nå skal vi se på innlegget nå, denne gangen. Ja, Torsnes må komme seg opp igjen her, for da kunne ballen hente opp I nettmaskene, som har gjort så mange ganger før.
inn i det siste ordinære spilleminuttet. Lise Torsnes jager sitt mål nummer 206 i norsk toppserie. Det var en merkelig situasjon også det, etter den duellen lille inne der. Ballen ble spratt på 5 meter, og jeg tror det var Dina Dahle som trodde hun hadde peiling på hvor ballen var. Slått litt mer innlegg nå, Vålinga, etter at Torsnes naturlig nok kanskje. Etter at hun kom inn, så er det litt mer fristende å slå tidlig innlegg. Det legges til minimum 3 minutter. Kanskje Levenius kan få mulighet her. Hun har vært servitør flere ganger da. Her må hun nøye seg med et hjørnespark. Ja, meldingen som kom her fra spikeren, det var at spiller nummer 21 på hjemmelaget har blitt kåret til Vålerengas beste. Helena Sævik, 2 mål. Hjørnesparken nå fra Klekk, helt over til Sævik. Som får nok en corner. Og da løper Klekk over for å ta den også. Kanskje siste mulighet for Levenius å komme på skåringslista. Igjen. Og hvor ender den opp da? Forklarert Åsane, men bare til Pechersky. Å ta en oppskriftsmessig seier her, Oslo-laget. Klarte ikke å holde buret rent da. Sigurd Arnotter her som ble skubba bort. Sunde banka inn reduseringen til 5-1. Men det Gloppen vinner den foran Levenius. En fin forsterkning for Åsane det, ut denne sesongen. Serierunder igjen da. For de fleste lagene. Den Åsane, som er A-poeng med Lyn. På en 8. plass nå. Lyn med litt bedre målforskjell. På 7. er det 5 poeng opp til Røa på 6. Frispark det der for Anglevik, som viste seg fram med noen lovende takter etter at hun kom inn som innbytter. Ble mange bytter utover i denne omgangen, litt mer rotete. 4-0 var det ved pause. Det ender 5-1. Karina Sævik med 2 mål. Elin Tennebø med 2 mål. Og Olaug Tveten med 1 mål. Katarina Sunde også med en scoring. Sævik, hun har nå 12 seriemål denne sesongen på sine 19 første kamper. Og er med det toppskårer i toppserien. 1 mål foran Anna Åhjem fra byrival Lyn. Vålerenga, de er fortsatt klare serieledere og leverer som forventet her på hjemmebane mot Åsane. 5-1 til Nils Leksrud og hans mannskap når toppserien har restart. Ja, to av de som var veldig sentrale i 5-1-seieren for Vålerenga, det var en debutant i Mimmi Løvenius Veum og Karina Sævik, som nå er toppskårer alene i toppserien og kåret til banens beste spiller, Karina. Vi tar det aller først. 10 000 kroner som du skal få lov til å gi til en klubb som har betydd noe for deg. Ja, da vil jeg gi den til Etne IL. Du begynner å få litt penger din da? Nei, det blir den andre. Jeg har gitt til Kopparvik tidligere, men nå har jeg byttet. Du, si litt om denne kampen der. I vinner komfortabelt 5-1, og så har du fått deg en ny lagvenninne i Mimmi Løvenius VM. Hvordan synes du det samarbeidet var i dag?
Nei, jeg kom jo på trening på mandag, så vi har jo hatt litt korte tid i lag, men jeg synes det funket supert. Og ja, hun har en sjukt god debut, og hun viser at hun jobber drithardt, er raske og har god teknikk og spiller opp andre, så nei, det kommer til å bli bra. Vi står her i regnet i hovedstaden, Mimmi. Du får alt unntatt en scoring. Hva sier du om debuten din? Jo, nei, men det var så himla roligt. Det gjør ingenting. Det er skitkul. Det er så lett å spille med folkene. Det er så lett å spille med Karina, alle der oppe. Sånn, de bakre. Det er fantastisk roligt. Det er alltid noen ledig, og det flyter. Jeg storkoser meg i dag. Så vet du det at du har elsket å slå Vålinga tidligere med Lyn, med Lillestrøm. Hvordan er det liksom å plutselig skulle spille for dem og få denne debuten? Det var helt strålende. Det har vært en fantastisk dag, så vi ser frem til mer. Og faktisk kunne juble med klanen, hvordan er det? Ja, vi får ta en ny slengskyss nå. Jeg må vente litt, du må si litt om det du også, Karina. Hvordan er det å ha Mimmi som medspiller og ikke motstander? Nei, det har jo alltid vært hardt å møte henne. Hun går hardt i duellene og gir seg aldri, så det er deilig å ha henne på laget i stedet for å jobbe mot henne. Skal dere få gå i slengskyss begge to. Takk for innsatsen. Takk. Ja, vi skal Sendingen fra Toppserien sponses av Coop.